Lundell foran Grim som har den sjette plassen. Nå er Badum klar å dra i gang sin fjerde innseier for dagen. Og står med full bånd før målveien. Det er Kalfas som går inn i alternativen først. Han har den eneste som ikke er i Kalfas. Kommer ned i depo-svingen. Det er Fadum foran Grindet, og disse to kommer til å reise rett ifra den andre. Og Grindet er på Fadum igjen ned i dumpa her. Opp over kul nå. Da er for passering. Det er to runder igjen. Virkelig ratten av Fadum, for Grinta kommer løs, og nå står de i sete og kjører bil. Opp over kjulen er noe med Jørgen Grinta, kommer til å passe deg i rundt igjen nå. Og Luka, så må Fadum ha litt på mindre. Men opp over kul, og så får Grinden stopp! Bil til Grinden stopper opp på kul! Da kommer Fadum til å passere! Fadum kommer til å kjøre inn sin fjerde isseier for dagen! Kommer Grinden til å komme seg inn og få den fjerde andreplassen! Ja, nå er det så viktig rundt Grinden! Kommer Kalfas på foran! Foran Kalfas! Jo! Og Kjell-Erik Haugen! Nei, det var ikke det! Per-Åge Mudal! Her kommer Kjell-Erik Haugen med røyksøyene bak seg!